Pasienthotellet som vi er her, er selvfølgelig dette er en privat bedrift som er på lik linje med øvrige hotellene i sentrum. Men her har vi en motpart som nekter å sende en søknad om dispensasjon for at vi kan holde driften i gang. Men samtidig, samme parten så sender de mailer og tvinger de øvrige hotellene til å holde åpen. Og vi får tilbakemelding fra lokale ledere og alle. De vil stenge, men de får ikke lov. Og så oppfordrer de med andre ord, så de oppfordrer de andre hotellene i sentrum også til å drive med streikebryteri. Så ja, det er en kjempedobbelt moral av Jostein Hansen som sitter som NHO-direktør. Han burde faktisk skammet seg. Men jeg er veldig glad at man skal av med pensjon, og siste gang han styrer dette her.